Så hele Keystone er fullt av skilt der det står kjør sakte, hvis ikke mister du kortet og går i fengsel og dør. Så vi som er nordmenn som ikke vet hva saktekjøring er hjem fra bakken, så vi har opparbeidet oss en liten sånn liten teknikk for å klare å stoppe i tide, rett og slett. En slags nødbrems, om du vil. Skal jeg vise deg? Ja. Yeah. Så det stopper ganske fort.